Velkommen. Vi skal i denne filmen studere kommandoen konsollogg litt nærmere, og se hvordan den oppfører seg når vi skal skrive ut ting i konsollvinduet på nettleseren. Vi starter med vår fil index.html, som er egentlig en tom HTML-fil. Det eneste vi har gjort er å lenke inn en annen fil som heter script.is inn i script-taggen her, og det er her vi legger programmet vårt. La oss begynne med å skrive kommandoen console.log. Og litt sånn forenkla så kan man si at den skriver ut det som står innimellom parentesene. Så nå velger jeg å skrive en tekst her. Hallo verden. Så avslutter jeg med semikolon og lagrer. Hvis jeg nå åpner nettleseren, så kan jeg laste inn siden på nytt. Og da ser jeg i konsolvinduet her, så skriver det nå ut «Hallo verden». Så det denne kommandoen her har gjort er å skrive ut denne teksten her, eller om du vil dette tekstobjektet her sånn. La oss se hva som skjer hvis vi splitter denne teksten opp i to. Altså hvis vi skriver «Hallo», og så skriver vi pluss en annen tekst, verden, på den måten her, sånn at jeg har delt opp denne setningen i to. Jeg har en tekst som, hvor det ene ordet hallo står, og pluss en annen tekst hvor ordet verden står. Så lager vi, så ser vi hva som skjer. Jeg laster siden på nytt, og da ser vi at den skriver ut hallo verden, men vi har ikke fått med oss mellomrommet. Så det vi ser console.log gjør, er at den rett og slett skriver ut den første, deretter den andre. Så hvis jeg ønsker å ha med et mellomrom her sånn, så kan jeg enten legge ned et mellomrom inn i den ene, eller jeg kan faktisk legge til et nytt mellomrom, slik at det ser slik ut. Da har vi først teksten «Hallo», så skriver man ut et mellomrom, og så skriver man ut verden til slutt. Hvis jeg lagrer og ser, laster siden på nytt, så ser vi at det nå skrives ut. Så den nederste består jo da egentlig av tre tekstobjekter, selv om ikke vi ser det. Hallo, mellomrom og så verden. La oss se hva som skjer hvis vi skriver ut noe annet enn tekst. Konsol.com log, så kan vi se om vi kan skrive ut et tall denne måten her. Det bør vi vel få lov til, skulle man tro. Og hvis vi laster inn siden på nytt, så ser vi at her skriver vi ut tallet 3, akkurat som vi ba. Men hva skjer hvis vi nå skriver pluss 4, slik at vi har 3 pluss 4? Skjer det samme som vi hadde i linje 2 her, at man bare legger tallene etter hverandre? Eller skjer det noe annet? La oss prøve å se. Jeg lagrer. Jeg laster inn siden på nytt. Og ser at nå fikk jeg 7, altså 3 pluss 4. Og det som har skjedd her nå er at man har skjønt at den som leser den koden her, nettleseren, har skjønt at dette er tall. Og at legger man disse sammen, så er summen av det 7. Men hva skjer hvis vi blander litt, hvis jeg i tillegg skriver summen av 3 og 4 er kolon, og så 3 pluss 4. Nå har jeg en blanding av tekst og tall. Skal vi se hvordan console.log skriver ut dette. Jeg lagrer. Tar opp nettleseren og laster på nytt. Da ser vi at summen av 3 og 4 er 34, ser du som det står. Men det som har skjedd her er at først skrives tallet 3 ut, og så skrives tallet 4 ut. Så det å forstå hvordan console.log fungerer, det er litt viktig, spesielt når vi nå etter hvert skal begynne å se på variabler og datatyper. Hvordan kan vi fortelle console.log at 3 og 4 skal legges sammen som tall? Vel, det er flere måter å gjøre det på, men
ved å ta en parentes på hver side av tallet, så vil disse to legges sammen først. Det som er inne i parenteser slås sammen først, og så ser vi at etter at det er gjort, så legges det til, legges teksten til. Så hvis vi lagrer nå, så kan vi se at når vi laster siden på nytt, så ser vi at summen av 3 og 4 er 7. Dette var egentlig en rask introduksjon, og poenget med den filmen her var å demonstrere at konsollog skriver ut ulike typer objekter. Det kan være et tekstobjekt. Det kan være flere tekstobjekter, sånn som her hvor vi har 3 tekstobjekter. Og det kan være en blanding av tekstobjekter og tall. Så, og når jeg bruker ordet objekt, så betyr jo egentlig det bare en forekomst, at det her, dette er en tekst, og dette er et tall. Men i programmering så, så bruker vi ordet objekter om slike forekomster.